Dagens siste dans. Adelén. Dette var den siste dansen. Gråter du? Nei. Jo, det gjør du. Det var den siste dansen. Ja. Var det rart? Ja, veldig rart. Ja. Men veldig godt. Er du fornøyd? Ja. Trine, du griner du også? Ja. Fortell, Trine. Nei, jeg tenker jo innledningsvis når du sier den reisen du har hatt, hvordan du kom liksom så sårbar inn i dette her, og så leverer du nå den sterke jenta du har blitt, og du følger med så enorm kraft. Jeg bare reiser meg. Noe mer da? Nei. Veldig, veldig fin opplevelse. Vinneren av Skal vi danse 2015 er...